På Rogaland teater går teaterstykket Guttene ved siden av venner. Guttene ved siden av, et muntert apropos til HVPU-reformen som teatret sier selv, fikk forlenget spilletid på grunn av enormt mye publikum, tilstrømning, god kritikk og stor interesse rundt stykket. I den anledning, og som en liten avslutning på Kulturalibi denne gang, setter vi opp en liten sak vi sendte ut for noen uker siden, en presentasjon av stykket. Kort sagt handler det om fire utviklingshemmede menn. Fra den yngste er 28 år, og den eldste omkring 50. De bor sammen i en leilighet. Og dessuten kan jeg ikke si så mye mer, men det oppstår sånn rabalder og virvar og vanskeligheter. Dette stykket, det går mye rundt denne HVPU-reformen. Ja, ja, det kan man godt si. Det er veldig varmt, selv om det er en komedie. Det er varmt og menneskelig. Og den kan godt ha adresse til den reformen du nevnte. På grunn av at det kommer inn på så mange sider av livet. Og jeg tror at selv om det er en komedie, da kan man lære ganske mye om hva slags liv som utviklingshemmede har. Jeg har hørt at dette stykket har vært ganske populært, at det har vært satt opp på veldig mange teatre rundt omkring i verden. Er det et stykke som henger folk, tror du spesielt? Ja, det påstår jeg absolutt at det gjør. Det er ikke debattstykke, ikke typisk debattstykke. Men først og fremst sånn, det har mange sider. Og det er ingen pekefinger, og humoren er ikke den slags som gjør narr av utviklingshemmede, tvert imot. Så jeg forstår godt at det er blitt populært, satt opp over 200 ganger. Er det spesielt vanskelig å spille en slik rolle? Vil du si hvor du spiller en som litt annerledes, for å si det sånn? Ja. Altså, jeg har et motto, jeg forklarer aldri jobben min, og av og til ikke for meg selv heller, men så mye kan jeg si at det er, når man spiller sånn utviklingshemmen, og da må man ofte tenke ganske mye på det man ikke har lov til å gjøre. Og det er veldig lett å lage klisjer og gjøre han jeg spiller dummere enn han er. Men altså, han Lucien som jeg spiller, han er den mest tilbakestående av de fire guttene. Og han uttrykker seg ganske ofte i en form av gjentagelser. Han lærer av de andre, men han har lite, og han har et fattig språk. Men fordi det er så, alt blir klippet vekk, som heter kanskje hans egen tankegang. På grunn av det, da må man akseptere at det er veldig enkelt, det man skal gjøre, og det er som i livet i det hele tatt. Det som er enkelt, det er det som er vanskelig. Det var alt for denne tirsdagen. Vi ses neste tirsdag. Men husk, vi har sending fredag klokken 7 og lørdag klokken 7. Så, ha det bra. Det var Det kulturelle alibi og litt fra teateret.
Vi håper dere benytter anledningen før stykkene blir tatt av nå. Nå får vi en liten pause før klokka 22.00 i Ruta, RTVs filmmagasin. Instead they blew away the house next to